Panelet presenteres av Akademiet, Måre Superships og elektrokjeden Power. Farmen er i gang med både dramatikk og kjærlighet, og en type som mest sannsynlig kommer til å få oss og deg til å smile litt ekstra. Jeg er ganske topp, nemlig at vi skal spise snart, fordi jeg er veldig sånn. Så. Det der burde jo forskes på. Ja, det burde jo, det er det noe av det sykeste jeg har hørt. Ja, den latt, altså, det er krise. Jeg trodde ikke at den latteren der var på ekte. Jeg trodde at det var kødd. Ja. Gud av meg. Men nå har jeg en glitrende idé, fordi mer superstjernefar i kjendis-Norge, så nå foreslår jeg at farmens egen latterbrøler går på date med Bettina Buchanan. Foreslår at de får et barn som kommer til å le oss. Kommer til å bli en god latter på ditt år. Ha, ha, ha.